Hade. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Hva har Bing funnet i dag? Det er noe på tusjene mine. Du fant en ballong. Dumme flopp. Det er ikke en ballong. Ballonger er store. Ja da, men ballonger er små i begynnelsen. Det trengs litt før han blir større. Det går ikke. Se her. Papp, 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 papp. Først trenger han en knute. Der flyger. Hvor var staven? Ballong! Kan du blåse han opp så jeg kan leke med han? Ja da. Men da må du vente så jeg får knyte knuten, sånn at den ikke blir liten natt. Han sier hallo. Hva med et fjes? Du. For et fint smil. Hallo. Hallo, ballong. Han snakker til meg. Vær varsom. Tenk om han sier. Pop. Men ballong liker det. Doink, puh. Doink, doink. Doink, doink. Vær varsom. Husk at han kan si pop. Pop. Kan jeg prøve? Du må være bop, varsom, bop, med ballonger. Bop, bop. Aha, hopp. Hopp. Ja. Dunk, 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 opp. Varsom, Bing. Tenk om han popper. Hvor er ballongen min? Kanskje han ikke likte å være sparket? Kom tilbake, ballong! Jeg skal ikke sparke deg! Hallo, ballong! Så flopp! Jeg har en stor stum! Ja, visst! Ballong liker nok ikke det! Jo da! Går det bra med deg? Det var bråkete. Hvor er ballong? Når du hoppet på han, sa ballong pop. Vær så god. Det er ikke ballong. Kan du gjøre han stor igjen? Jeg kan ikke det, nei. Han popper. Jeg vil ha han tilbake. Han kan ikke komme tilbake, Bing. Han popper. Og når ballonger popper, kan det ikke være det store. Uansett hvor mye du prøver. Kan jeg beholde han? Ja da. Vi kan putte han i en spesiell plass. Der du ikke glemmer han. Kanskje jeg har det, eska mi? God idé, Bingeling. Nå finner vi hadeska di. Det går bra, ballong. Du kan få bo i hadeska mi. Nå skal vi se. Se på alle tingene som skal ha det. Den svarte bilen min. Han mistet alle hjulene sine. Ha det, bil. Dette er hoppet i sin oppdragbar salat. Den kan han ikke trekke opp mer. Ha det, salat. Og dette er pingvinpennen min, med alle fargerne. Men nå er det ingen farger igjen. Ha det, pingvinpenn.
Åh, ballong får det fint her. Og jeg kan se den når jeg vil. Ja, visst. Ha det, ballong. Ha det, ballong. Skal vi tegne ballong, så du kan huske hvordan han så ut før han sprakk? Ja! Jeg skal tegne han her. Ikke glem fjeset. For et fint smil. Se da, det er Karl den svarte i bilen, hoppetikselsalat og pingvinpennen. Og det er ballong. Hva er det han gjør? Han flyg oppover og oppover og oppover. Skal vi sette hadeesker på plass nå? Ja. Fint for deg, Bingeling. Jeg fant en ballong og floppblåste den opp. Og ballong var flink til mange leker. Så for jeg boing, boing, og han likte ikke det. Og da sa han. Og når ballonger sprek, kan de ikke komme tilbake. Selv om de prøver å blåse det opp. Så ballong skal bo i hadeska. Dersom du ødelegger en spesiell ting, kan du putte han i hadeska. Og hun passer på han, så du aldri glemmer han. Hadeska. Det er en bing-ting. Ha det! Fyrverkeri. Rundt et hjørne, dit kan vi gå i lag. Der skal Bing se fyrverkeri i dag. Flopp, flopp! Jeg ser et fyrverkeri! Hvor? Kan du vise det til meg? Det er ikke et så veldig stort fyrverkeri. Det er jo fordi det er et fly. Et fly? Ja, det er det! Njau, njau. Fyrverkeriet har ikke startet enda. Jeg skal være en superbråkete pangrakett! Vosh! Pang! Uff, superbråkete. Ikke vær redd, Flopp. Greit. Kan vi gå ut for å se? Det er kanskje litt for bråkete der ute. Sulla og Emma. Heisen, det er meg. Hallo, Sulla. Heisen, det er meg. Heisen, Sulla. Hæ? Hallo, Bing. Sulla, hører deg ikke? Se da, øreklokkene mine gjør at alt er stille. Alt unntatt Sulla. Men hvorfor vil du at alt skal være stille, da? Hæ? Hvorfor vil du at alt skal være stille? Hæ? Bing lurer på hvorfor du har på deg øreklokker. Jeg liker ikke bråkete fyrverkeri. Jeg, øreklokkene mine, gjør at det blir stilt. Stille. Bråkete! Stille. Bråkete! Stille. Brøkete. Jeg liker deg. Det er mine bing. Fyrverkeri. Se på han. Kanskje det er en superpangrakett? Hvor? Der borte. Se. Over trea. Jeg ser ikke. Vi går ut og flopp. Ikke lat opp døra, Bing. Du kommer til å slippe inn bråket. Men jeg vil se rakettene. Nei, Bing. Det er for skummelt. Jeg er ikke redd. Men du har ikke øreklokker. Nei! Jo! Så. Det er noen bråkebøtter. Nå trenger jeg øreklokker. Vi går ut, da! Jeg blir her inne som det er stille. Det var en god idé. Jeg blir her med deg. Greit, vi går ut. Det var ganske bråkete. Går det bra med deg? Ja.
ferdig nå? Vi venter litt. Kanskje det sender opp en til. Det var veldig bråkete, så vi trenger at det er litt stille nå. Masse bråk! Stakkars Bing. Får det til å slutte, Flopp? Jeg tror ikke jeg kan det. Men kanskje vi kan få deg til å være stille? Det går bra, Bing. Det er stille her inne. Jeg tror Bing trenger øreklokker. Her kommer en stor en. Vi prøver disse. Her! Det har vært helt stille! Bing, virker det? Hæ? Ja da! Jeg tror ørehanskene verker. Ja, visst. Wow! Bing! Se da! Bing! Hæ? Det går bra nå. Kom her, Bing. Det her er superrakett! Men ikke for bråkete! Fint for deg, Bingling. Hei! Jeg hadde lyst til å se. Superbråkete pangrakettene sier... Ja! Sulla hadde øreklokker, for hun var redd for panga. Jeg var ikke redd, så jeg gikk ut. Men så en superbråkete rakett. Bang! Og det var alt for bråkete. Og jeg ble redd. Så Flopp laget spesielle ørehansker til meg. Du kan ikke stoppe bråket, men du kan hjelpe deg til å være stille. Fyrverkeri. Det er fremleis en bing-ting. Men bare om det er stille.